Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger har det regnet kraftig i natt, men det har sluttet å regne nå, og det skal faktisk ikke regne igjen før sent i morgen. Hvis det ikke skjer noe uforutsett i Stavanger, så synes jeg det kommer uanmeldte regnbyger hele veien. Til og med på dager hvor det er meldt bare sol, så kommer det en regnbyge mange ganger. Så å stole på dette her, det vet jeg ikke om jeg ville gjort da. Så i hvert fall tendensen, det har blitt kaldere i hele Norge siden i går. Denne nye featuren fra Stavanger, den bruker jeg jo i dag også. Dere får ha en riktig, riktig god søndag. Nyt den godt, for det at det kommer som sagt ikke mer regn ute ved dagen, får vi håpe på da. Det er i hvert fall det værmeldingen sier. Ha en riktig, riktig god søndag. Imagine there's no heaven.